Lysarbeidere er personer som før de ble født, sa seg villige til å hjelpe verden og dens befolkning i å hiles fra fryktens konsekvenser. Hver eneste lysarbeider er kommet til jorden med en hellig livsoppgave. Livet på jorden, der all oppmerksomhet er rettet mot det materielle, skaper imidlertid ofte en form for hukommelsestap for lysarbeiderne. De glemmer sin guddommelige og fullkomne identitet, og de glemmer sin iboende evne til å hjelpe jorden og alt som lever på mirakuløse måter. Lysarbeidere som har glemt sin sanne identitet og livsoppgave, kan fort komme til å føle seg fortapte og engstelige. Du er en lysarbeider hvis du føler deg kallet til å hile andre, ønsker å løse verdens sosiale og miljømessige problemer, tror at åndelige metoder kan hile alt, har hatt mystiske opplevelser som for eksempel klarsynte forvarsler eller møte med engler, har tunge livserfaringer som har avdekket viten om din guddommelige fullkommenhet, ønsker å hile ditt eget liv som et første skritt på veien til å hile verden, føler deg drevet til å skrive, undervise eller fungere som rådgiver med utgangspunkt i dine egne erfaringer med healing. Vet at det er en høyere mening med at du er på jorden, selv om du ikke er helt sikker på hva den går ut på og hvordan du kan oppfylle den. Over hele verden er lysarbeiderne nå i ferd med å våkne til bleke minner om hvorfor de kom til jorden. De hører et indre kall som ikke lar seg ignorere. Kallet er en påminnelse om at det er på tide å slutte å leke med materielle drømmer og begynne å arbeide. Mange lysarbeidere oppdager nå sine iboende åndelige talenter, som for eksempel evne til utenomsanselig kommunikasjon og åndelig healing. Det er talenter vi har sagt oss villige til å bruke til å hile verden og dens befolkning i de avgjørende tiårene omkring tusenårsskiftet. Profetier har varslet at vi skulle komme, og nå er tiden inne til å oppfylle vår guddommelige livsoppgave. Verden trenger oss. Denne boken handler om min personlige reise mot å huske min identitet og mine evner som lysarbeider. Hensikten med boken er å hjelpe deg med å huske din guddommelige oppgave og finne tilbake til dine naturlige åndelige ferdigheter. Derfor har jeg beskrevet hvordan jeg fant igjen mine evner til oversanselig kommunikasjon, manifestering og åndelig healing. Jeg har også tatt med en del stoff om vitenskapelige undersøkelser og metoder som kan hjelpe deg med å gjenvinne dine åndelige visjoner og evner. Mange lysarbeidere føler seg kallet til å skrive bøker og artikler, men blir kanskje både frustrert og skremt i møte med forlagsverdenen. Derfor har jeg også tatt med viktig informasjon om hvordan du kan sørge for at det du skriver, blir utgitt.